påsken mer enn bare skitur, Kvikk Lunsj og skolefri. Høytiden som i tidlig jødisk tradisjon var etablert for å minnes utvandringen fra Egypt. Uken der Jesus gikk fra å bli behandlet som konge til forbryter. Der han ble hengt på et kors, døde, ble gravlagt på langfredag, men som hadde forsvunnet på søndagen. Uansett hva man måtte mene om Jesus, så han verdenshistoriens mest innflytelsesrike person. Og i denne delen så skal vi se på 6 historiske fakta etter Jesu korsfestelse, som det store flertallet av forskere enig i. Vi skal se på hva de inneholder, og hvorfor de anerkjent. Det blir for stor fart, rett og slett. Jeg har aldri klart å stoppe den maskinen. Tranquility Base here. The Eagle has landed. Det første faktum at Jesus var død. Voldsom innledende tortur gjorde at Jesus var helt skadet når han ble korsfestet. Men hvordan kan vi egentlig være så sikre på at Jesus faktisk var død? For å finne svaret på det, så skal jeg besøke en av Norges mest anerkjente rettsmedisinere, nemlig Torleif Rognum. Etter nesten 40 år som rettsmedisiner på Rikshospitalet i Oslo, må Torleif Rognum sies å være en av de største på sitt fag i Norge. Han har bistått landets politi i de fleste store kriminalsaker, naturkatastrofer og mordgåter i nyere tid. Ja, Torleif, nå befinner vi oss på obduksjonssalen. Her har det ligget masse lik. Jeg synes det litt ekkelt på et vis å være her. Hvordan kan man på en måte gjenkjenne at en person faktisk død? Det første man sjekker jo om pulsen har opphørt, og om pusten har opphørt. Og også om reflekser blitt borte. Så etter en halv til 2 timer så vil det bli som ofte synlige dødsflekker. Det vil si at blodsirkulasjonen opphører, og blodet synker av tyngdekraften ned til de lavestliggende området, for eksempel på ryggen, hvis vedkommende ligger på ryggen. Og så får vi dødsstivhet. Det at leddene stivner. Det skjer etter 2 til 5 timer, litt avhengig av temperaturen og hvilken tilstand avdøde var før han døde. Den holder seg til 36 timer, noen døgn, alt etter temperaturen. Hvis det kaldt, så holder den seg lenge. Hvis det varmt, så forsvinner den raskere. Disse bødlene hadde jo livet på spill i forhold til at Jesus var en viktig person å kvitte seg med. Kan de likevel ha tatt feil i at Jesus var død? Jeg synes den beskrivelsen av hva de gjorde ganske tungtveiende. Man ønsket ikke at de døde skulle henge over sabbaten. Og så sjekket de om han var død, og de hadde jo observert at hodet falt ned, og at han hadde utåndet. Og for å gardere seg så var det vanlig å knuse bena fra kne og ned, slik at blodet skulle tømme seg ut, og slik at det skulle være helt sikkert at vedkommende var død. Det fant de ikke nødvendig ved Jesus, for han var så åpenbart død. Så Jesus var altså død. Et historisk faktum som gjør at forsker Gerd Ludemann sier «The fact of Jesus' death as the consequence of crucifixion is indisputable». Da beveger vi oss videre til det neste faktum, at graven var tom. Jesu lik var forsvunnet, ikke noe sted å finne. Det hovedsakelig 3 grunner til at dette anerkjent som sikkert. Det første at de jødiske lederne hevdet at disiplene hadde stjålet Jesu lik. Noe som nettopp en forklaring og en bekreftelse på den tomme graven. For det andre så forsynte disiplene i samme by som Jesus lå gravlagt i, at han hadde stått opp igjen.
det kunne ikke de ha gjort hvis liket fortsatt lå i graven. For da kunne jo hvem som helst, når som helst, enten bare vist til graven, eller vist fram liket. Og for det tredje, at kvinner blir hevdet å være de som finner den tomme graven. Og da tenker vi i det 21. århundret at det er jo en god grunn, eller godt argument, for damer er jo gjerne litt mer observante enn menn. Så hvis de sjekket at den var tom, ja, da må den jo være tom. Hvor er den osten da, Kristina? Er du sikker på at vi har det? Men det er ikke derfor at dette er en god grunn. For kvinners vitnesbyrd på denne tiden ble ofte bare sett bort ifra og mistenkeliggjort. Derfor konkluderer historiker Michael Grant med at ingen historiker kan på et forsvarlig vis fornekte den tomme graven. Hvis vi bruker de samme kriterier som man ville ha anvendt i enhver annen antikkilde, så er bevisene velbegrunnet og sannsynlig at det tvinger oss til den konklusjonen at Jesu grav faktisk var tom. Hvis du hadde vært i en gravferd i går, Ja. og så hadde liket forsvunnet i dag, hva hadde du tenkt hadde skjedd? Jeg havde tænkt, der er nogen, der har taget det. Det var et veldig vanskelig spørsmål. Så det er vel en eller annen menneskelig feil, altså hos begravelsesbyrå eller noe sånt. Det er det at jeg kan komme på. Satanister hadde kommet til kirkegården og utført et ritual. Hvem vet? Ja. Uff a meg. Nei, da må det være noe gravrøveri av noe slag. Eventuelt noe magi inne i bildet. Magi, ja, kan det være det var? Disiplene til Jesus opplevde tydeligvis noe unaturlig, ja, kanskje overnaturlig, som endret deres virkelighetsoppfatning. Men handler dette bare om tro? Er det som er troens kjennetegn? At tro er en motpol til vitenskapen? Jeg reiser til England, til vitenskapens vugge, nærmere bestemt universitetet i Oxford. Det eldste i den engelsktalende verden. Siden 1500-tallet har mottoet for dette universitetet her vært Dominus Illuminatio Mea. Latinsk for Herren er mitt lys. Til tross for den raskt voksende forskningsutviklingen, så ser det ikke ut til at Oxford ser noen motsetning mellom troen på Gud og vitenskap. Men er det egentlig sånn i dag? I don't think that believing in God is incompatible with science. I think you can hold both beliefs, having faith in something larger, and also holding belief in science. There's a quote from a physicist, I can't remember the name, but it basically says that at the bottom of every scientist's glass is God. So they'll spend their whole time trying to figure out answers, but they can never find them, and then they turn to religion. When you go east, when you look at Hinduism and Buddhism, science, math, technology is embedded deeply within the religious and spiritual philosophy. They're not separate, they're together. I also think about the fact that so many things in science are unexplainable. Absolutely. And there's this divine touch that people can't, that even it's science not tangible, can't explain away. I think we're all miracles, personally. I think that science was partly born out of religion, and they separated, and now is a good time for them to merge together again. Kanskje er det ikke noen grunn til å problematisere forholdet mellom tro og vitenskap. Selv om en del holder med ateist Richard Dawkins når han sier at «Faith is blind, science is evidence-based». Eller kan tro også være bevisbasert? Det vil denne undersøkelsen være med å si noe om. Tolkien, forfatter Ringenes Herre, satt ukentlig på denne puben og diskuterte nye bokmanus, og ikke minst tro og vitenskap med en annen innflytelsesrik mann, C.S. Lewis, forfatter blant annet Narnia. Og visste du at Lewis hadde en radioserie om nettopp tro på BBC under krigen? Lewis sitt program gikk rett etter kong Haakons taler fra London. Kære landsmenn, jeg og min regjering sender i dag. Så Lewis selv trodde det var flest nordmenn som hadde fått med seg serien hans.
Lewis var ateist, men ble kristen I studietiden her I Oxford. En som har latt seg inspirere av Lewis sine tekster, den store internasjonale forskeren og forfatteren Alistair McGrath. Han har hele 3 doktorgrader og kjent for sitt arbeid innen historisk teologi og forholdet mellom vitenskap og religion. Jeg kjenner at jeg litt starstruck når jeg nå skal få møte han for å snakke om fakta nummer 3. Professor Alistair. Hello, very good to meet you. Do come in. Do come in. Let's go here. Thank you so much. What do you find so exciting about C.S. Lewis, Professor McGrath? Well, Lewis is an atheist who came to Oxford and discovered Christianity here and realized it made so much more sense than as atheism. When I came to Oxford too, I was an atheist and I discovered Christianity and then I began to read Lewis. And Lewis expanded my vision of Christianity. He helped me see it more clearly and to this day I regard Lewis as one of my most important traveling companions through this life. Why is it a historical fact that many people believe to have encountered Jesus after his death? I think one of the most important features of the New Testament witness is that people thought Christ was dead and then encountered him in a form that made them realize something astonishing had happened. And these people are named. They are not anonymous witnesses. They are people who had this experience and they are trying to make sense of it. What has happened? What is this list in 1 Corinthians 15? Well, in 1 Corinthians 15, Paul wants to make it clear, it isn't just me who's had this experience. Here are these people. Some of these you will know. Ask them, talk to them about this. And a very central theme of the New Testament is the importance of trusted witnesses. These people saw this. These people experienced this. Ask them, check this out. It's something that can be verified. And you know, in contemporary philosophy of science, the idea of falsification is very important. Show us that something is wrong. Paul is saying, look, check this out. It can be confirmed. If it's falsifiable, it can be falsified, but it's real. How was these encounters with Jesus? Well, a very good example would be the road to Emmaus, which is a very important part of Luke's gospel, in which he talks about the 2 disciples walking. They're joined by a third person. As they walk and talk, they begin to realize who this is. They're astonished by this. Det spesielt at så mange mennesker ble overbevist om at de hadde møtt Jesus levende igjen. Denne øyenvitnelisten som Paulus gjengir med over 500 vittner, dateres det senest 5 år etter korsfestelsen. Det vil si at de som ønsket det, kunne spørre de direkte om hva de hadde sett og opplevd. Denne uhyre tidlige dateringen og de mange vittnemålene gjør at ingen forsker kommer utenom dette som et historisk faktum. 2 av disse sentrale vittnene møter vi de neste faktaene. For det 4. fakta at Paulus, en av de største forfølgerne av kristne, plutselig fikk livet sitt forvandlet etter at han ble overbevist om et treff med Jesus levende igjen. Han brukte resten av sitt liv på å dele budskapet om oppstandelsen. Fordi det var en stor forfølgelse mot de første kristne, mistet han til slutt livet sitt for det. I am Jesus. Og det 5. at Jakob, Jesus skeptiske lillebror, ble overbevist etter å ha hatt et møte med Jesus. Dette betyr at Jakob, som ikke trodde på Jesus mens han levde, det var selvfølgelig veldig flaut for Jesus, ikke engang lillebroren din tror på deg. Han ble helt overbevist om at Jesus hadde stått opp igjen fra de døde. Og han også ble til slutt henrettet for sin overbevisning. Hva måtte din storebror ha gjort for at du skulle tro at han var Guds sønn? Gå på vannet. Ja, det mye. Men jeg begynte å holde med United. Uansett hva han hadde gjort, så hadde jeg ikke trodd på det. Han må overbevise meg at jeg også var Guds sønn, da, siden vi brødre. Hvis han hadde sagt at han var Guds sønn, hadde jeg trodd at han hadde vært på crack eller noe. Men, Neida, han måtte ha overbevist meg veldig masse. Det måtte han, for det han ikke. Han drittungen. Hva måtte han ha gjort da? Han måtte ha løftet mange planter med bare tankene.
Han ville han aldri klart uansett. Men nei, han måtte kanskje stått der i hvit kappe, svær glorie over hodet og flydd som Superman. Ja, det skal tydeligvis ganske mye til å bli overbevist om at din egen bror Guds egen sønn. Men Jakob ble jo det, og mange andre også ble overbevist om det. Jeg lurer på hva som har gått igjennom hodene deres. Nå skal jeg videre til det 6. faktum. At disiplene til Jesus ble fortvilt og knust av hans død. Men at de så uten å ha noen forventning om det, ble så sikre på at han hadde stått opp igjen, at de var villige til å gi sitt liv for det. Ja, de ble rett og slett dødssikre. For å snakke mer om det, så skal jeg møte Sharon Dirks. Hello, Sharon. Hi, Tor. Pleasure to meet you. Thank you. Sharon Dirks har en doktorgrad i hjerneforskning og blant annet skrevet bøkene Why og Am I Just My Brain? And how bad was Jesus' death for his followers? And what mentally happened with them? Yeah, their dream had died. I mean, they were expecting Jesus to be some sort of military or political figure, perhaps, or certainly some of them were. They were expecting this kingdom that he talked about to be something that would finally kick out the Roman occupation that had been with them for so long, and to discover that actually the person that they'd given over their life to ended up nailed to a cross, crucified, was just, yeah, absolutely devastating. And then they experienced what they thought was Jesus alive again, showing himself for them. What kind of change happened in their lives? Yeah, they went from people that were afraid and saying nothing to men and women that were incredibly bold and speaking publicly about the risen Jesus as if it had really happened, as if they had seen it with their own eyes. And they were all ultimately willing to die for what they believed. And in fact, all of his disciples did go on to die one way or another and suffer very greatly for what they believed. Why would you do that if it wasn't completely true? Nå har vi sett på de 6 faktaene som majoriteten av forskere er enige hentet etter korsfestelsen. Og det store spørsmålet er, hvordan kunne disse tingene skje? Faktaene trenger en forklaring. Her begynner etterforskningens andre del. Jeg har samlet opp et faktamateriale. Hvordan skal vi så forklare det? Jeg må reise tilbake igjen til Jørn. Hallo, Jørn. Da er jeg tilbake igjen. Med tavlen. Litt mer på nå enn sist gang når jeg var her. Jeg setter Jørn inn i undersøkelsene jeg har gjort. Forteller han om hvordan forskerne har hjulpet meg å forstå den historisk korrekte fremgangsmåten når det kommer til etterforskning av åsted og vitneutspørring. Og hvordan det førte meg til 6 etablerte fakta om hva som skjedde etter korsfestelsen. Og så lurer jeg på, hva skal jeg gjøre nå? Ja, du har jo samlet fakta og informasjon, men det er jo noe annet enn bevis, ikke sant? Det å etterforske videre er jo en kreativ prosess. Ut fra de fakta man har, så gjelder det jo å prøve å finne flere alternative mulige forklaringer. Hypoteser, som det gjerne heter. Og etter hvert som man klarer å sjekke ut den muligheten og den muligheten, og sånn var det ikke, så står man kanskje igjen bare med den ene mulige forklaringen på hva det var som egentlig skjedde. I neste episode skal vi ta for oss noen mulige alternative hypoteser på hva som kan ha skjedd med Jesus. Hadde han en tvillingbror som lurte alle? Var møtene med Jesus rett og slett hallusinasjoner? Eller kan han faktisk ha stått opp? Jeg følger Jørn sitt råd og håper å stå igjen med kun én mulig forklaring på hva som skjedde.